Jammen santen var det feiring på lørdag også. Salvador Sobral vann Eurovision Song Contest med den vakre sangen Amar Peo Choice. Ja. To av de som lenge før finalen hadde Salvador som sin favoritt, er Grand Prix-veteranene Anne Krogh og Alexander Rybak. Ja, og her sitter de begge to. God morgen. God morgen. De er ikke tilfeldig. At dere er her, det skjønner de fleste. Men det som egentlig var litt utrolig, Alexander, det var at du var forutseende nok til å lage din egen versjon av den portugisiske vinnerlåta lenge før finalen. Ja, jeg har laget en god del coverversjoner av Eurovision-sanger i år. Blant annet også Jamala, som vant. Jeg har laget mange forskjellige, men akkurat den vant jo da. Også. Så det var litt flaks. Men hadde du, var det, altså, hvorfor var du så sikker på at den kom til å gjøre det bra, da? Jeg var ikke sikker på at den kom til å gjøre det bra. Jeg var sikker på at det er den vakreste melodien jeg har hørt på lenge. Hvis jeg kjenner Alexander, så var vel det egentlig synd at den gjorde det så bra, for jeg tror kanskje ikke du hadde gjort det hvis du hadde visst at den skulle bli så til de grader vinner, jeg vet ikke. Det er, jeg hadde nok ikke... Det var ikke tilfeldig at jeg ikke la ut den før etter finalen. Mm. Og det er ikke for å surfe på noen bølge. Det var, jeg bare tenkte at hvis jeg hadde lagt den ut før konkurransen var ferdig, så hadde jeg ødelagt for en eller annen, garantert. Ja. Men din versjon, Alexander, den har også treffet mange hjerter, sånn som Salvador sin. Altså, over en million. Ja, 1,3. Misninger på YouTube. Skal vi høre litt på ham? Yes, veldig gjerne. Dance, love, smile, and you are glistening. Laugh as no one's listening, and never let me leave. Make me forget about our quarrels. In dreams there are no sorrows. May I spend this dream with you? Så fint! Ja, det har ikke noe med meg å gjøre, da, fordi det, melodien er jo skrevet av dem. Det har litt med deg å gjøre. Og det, jeg har vel ikke villet kalle det en cover, fordi cover er at, oi, se på denne sangen, den kan jeg gjøre enda bedre. Det er ikke det jeg snakker om, det er at det er et helt annet språk. Mm. Og jeg møtte på så mange folk som sa, nei, Alexander, jeg skjønner ikke at du liker den, jeg skjønner ikke engang hva han synger om. Så da tenkte jeg å gjøre den på engelsk, og åpne den for enda flere folk. Da. Så mange vakre ord i denne låten, Hanne. Hvorfor traff denne sangen ditt hjerte? Sikkert på akkurat samme måte som den traff Alexander sitt hjerte. Det er den, du vet, når man er sanger og hører den store sangen, så blir man jo sånn... Jeg tenkte, ærlig talt, jeg må bare få si det, altså, da jeg tenkte at Alexander hadde gjort det, jeg tenkte, hvorfor i all verden, Alexander, har du gjort dette her? Men jeg kan liksom se han for meg, for de er jo helt i samme familie. Og når han hører den, så tenker han, jeg bare må få vist folk hvilken vidunderlig sang dette er. For det er det det er. Og det er så flott at man i Grand Prix-sammenheng også, for det er det som er fint med Grand Prix, at man da går utenom smakspoliti og utenom dette formateringstvangen, som jo egentlig Salvador Sobral var innom selv. Og så kommer den store, fine sangen, som ikke går gjennom hodet ditt, men rett inn i hjertet. Og så kjenner du bare, ja, det er lindrende. Men Hanne, hva mener du at noen, han burde ikke eventuelt gjort det fordi noen kan beskylde han for å hive seg på en vannbølge eller melke en vannsuksess? Eller? Kjenner jeg Alexander, så er han ikke så opptatt av hva folk måtte finne på å mene om han. Men jeg lo da jeg så det, og så tenkte jeg, ja, Alexander, hva er det du har funnet på nå? For jeg ble ganske overrasket. Men det er klart det er en... See you in jail. Tenkte vi skal ikke komme inn på det. Men det er jo en innmari fin versjon. Ja. Det er det jo virkelig, en fantastisk versjon. Og Alexanders intensjon var, så vidt jeg forstått på deg nå, at det var faktisk bare å si, folkens, dere må bare høre denne fine sangen. Ja. Det er som en Morricone-sang, vet du, egentlig. Ja, det er det. Du får litt sånn filmbilder i hodet. Ja. Men hvordan klarte du, altså, er det direkte oversatt? Nei. Det er fritt etter det eneste som har med, altså, et hjerte som tåler to.
Hvis noen skal, hvis noen spør deg om hva jeg sto for, så sier jeg at jeg elsket deg. Det er den originale. Mens min handler om drømmer, og min kan være egentlig mer Disney-versjon. Ja. Så den, det portugisiske er mye dypere og finere enn den, enn den jeg har. Jeg ville bare åpne det opp for de som ikke brydde seg om låta før. Og det som gjør meg veldig varm om hjertet, er å se alle kommentarene om at tusen takk for at du omvender alle haters av sangen til å ville høre en gang til på Salvador med nytt åpent sinn. Dere har jo begge vært med i dette Grand Prix-sirkuset, som det blir kalt. Men jeg så du, Hanne, på Facebook og uttrykte en del tanker rundt denne konkurransen. For det var jo ikke bare denne vakre portugisiske sangen som vant. Det var jo andre land med låter som fanget hjertene der ute. Ja, i aller høyeste grad. For jeg har jo virkelig, altså, jeg kan elske for begge, sier man jo i den Salvador sin sang. Og jeg, når det handler om det om kjærlighet, så har jeg et ømt, bankende hjerte for denne rørende, rare konkurransen som, det, jo da, det blandes sin storpolitikk, og det er sikkert kynisk materialisme også. Men midt oppi her, så er det et sånt helt eget univers, som går helt utenom smakspoliti, hvor en gutt fra Portugal kan synge på sitt eget språk, og få oss alle til å forstå hva han sier, selv om vi ikke kan portugisisk. Du har en israelsk gutt som får oss til å ville danse. Du har en dansende apekatt, hvor de synger egentlig om filosofi og religion og litterære karakterer. Og så aksepterer vi alt sammen. Og kan jeg få lov å fortelle en liten søt historie? Datteren min går på teaterhøyskole i Skottland. Der var det audition denne uken, så hun var auditionvakt. Og det var unge mennesker fra hele Europa, Romania, ja, overalt fra Europa. Og det eneste de kunne bonde om, det var Grand Prix. Så de begynte å synge Grand Prix-sanger sammen, og det er mye viktigere for å samle Europa enn hva vi egentlig tenker til daglig. For for en gang skyld så handler det ikke om å konkurrere i å være tøffest og sterkest, men den som rører oss dypest, eller får oss til å ville danse. Super Molly kunne mest om det temaet der, blant alle vennene. Det er mulig. Men du, drar dere til Portugal neste år? Ah, ja, kan ikke vi dra sammen? Jeg håper veldig gjerne. Eller kanskje du blir utestengt? Nå har jo en produksjonsselskap i Hviterussland som har tilbudt meg millioner for å representere Hviterussland neste gang i Eurovision. Men jeg vil mye heller gjøre det gratis for Norge, hvis jeg i det hele tatt kommer meg videre, da. Det var dagens. Oi, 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 hva sa du nå? Du har tilbudt millioner av Hviterussland for å stille opp for dem i Melodi Grand Prix? Ja, ikke tenk på tall, da. Jeg synes det er for mye tanke på tall med denne videoen min og sånn. Jeg tenker heller på at i stedet for 1 million views, så synes det er hyggelig at det er 30 000 likes, og det er folk som faktisk ble glade av å se videoen min. Det er det som betyr noe for meg. Alexander Rybak sier nei til millioner fra Hviterussland for å stille gratis i Melodi Grand Prix for Norge. Jeg stiller gratis i 17. mai-tog i morgen. Ja, du får lønn. Du får lønn for TV. Ok, jeg skal jobbe litt da. Men det er helt sant. I morgen så braker det løs med full 17. mai-sending her på TV 2. Nyhetskanalen og God Morgen Norge har samsending fra klokka 7 helt fram til klokka 11. Finn er i farta, Venke, du og alle andre er satt ved pumpene. Og det er så mange gjester at vi tror ikke vi rekker å nevne alle. Nei, sa jeg 11? Jeg mente 1. 13. Ja, kos dere da. Du, tusen takk for at dere kom. Ha en kjempefin 17. mai. Mellom 7 og 1 kan dere altså se på God Morgen Norge og på Nyhetskanalen, hvis dere har tid til det. Det blir frokost. Ja. Ha det fint, alle mann. Vi ses i morgen tidlig. Lykke til med den store dagen.